Kjære alle sammen, en spesiell sommer på hell for de fleste av oss. Mange har vært på Norgesferie, og mange har feriert her i Færder. Og sommeren den har stort sett forløpt veldig greit. Det har vært noen utfordringer med renovasjon på Tjøme, og det skal vi ta lærdom av. Så har det vært en utfordring med køer for å komme inn til Tønsberg. Av og til så har køen stått fra Herstad. Og det har vært krevende for mange. Vi trenger en ny forbindelse til fastlandet. Men heldigvis så har vi vært forskånet for alvorlige ulykker. Og det var jo en av de tingene som vi virkelig frykta før ferien begynte, når vi skjønte at det kom til å komme veldig mange feriegjester hit til Færder, og veldig mange som brukte båt. Men heldigvis så har det ikke vært noen alvorlige båtulykker heller. La oss håpe at resten av båtsesongen forløper på samme måten. Og så er det jo fantastisk at veldig mange har brukt ferien sin her i Færder, ikke minst for næringslivet vårt. Vi går inn i en utfordrende tid nå. Dere har vært kjempeflinke til å følge smittevernreglene så langt, men nå ser det ut som enkelte begynner å senke garden. Begynner å bli litt mindre påpasselige, tenke at vi må komme tilbake til normalen. Og det er ikke så veldig rart. Selv så trener jeg fotball to ganger i uka, og det har jeg jo ikke kunnet gjøre det siste halvåret. Og så følte jeg med på pressekonferansen til helseministeren forrige mandag, hvor han sier at breddefotball enda ikke kan starte opp. Og jeg skal innrømme at jeg tenkte at dette her, det er ganske håpløst. Det er ikke noe logikk i at jeg som 50-åring ikke får lov til å trene fotball, så lenge skolene åpner til normalt, folk flyr rundt på restauranter, det åpnes for utenlandsreiser, det åpnes for cruise, og så videre. Men så tar jeg meg i det. Jeg har i grunn ikke noen grunn til å være irritert i det hele tatt. Folk dør i hopetall rundt om i verden av covid-19. Vi har helsepersonell og andre som jobber mye mer enn det vi kan forlange av dem hver eneste dag, med smittesporing, med prøvetaking, med ekstra rengjøring og annet. Mine små forsakelser i hverdagen er knapt nok som bagateller å regne. Kampen mot pandemien er et maraton. Vi opplever økt smitte i samfunnet nå, store lokale utbrudd. Heldigvis så har vi enn så lenge vært forskånet i Færder. Men når vi ser at Oslo nærmer seg rødt nivå, så betyr det at vi må fortsette å være påpasselige og være flinke. Noen regler kan kanskje virke firkantet og lite logiske, men det er din og min fordømte plikt å følge dem. Til dere unge. Noen av dere pleier å markere slutten av sommerferien og starten av det nye skoleåret med en fest. Jeg vil minne om at private fester skal det ikke være mer enn 20 personer til sted på. Og til dere foreldre, jeg håper dere tar en prat med ungdommene deres om hvor viktig det er at vi tar et felles ansvar for å hindre smittespredning. Så vil jeg samtidig ønske alle sammen lykke til med oppstarten på et nytt barnehage- og skoleår. Håper det blir en fin høst med mye lek og med mye læring. Så har jeg et ønske til. Vi må holde oppe trykket, fortsette å handle lokalt, til beste for næringslivet i Færder. Så, kjære alle sammen, fortsett med å vask hender ofte og grundig. Hold avstand, minimum en meter, og har du ett eller flere symptomer på koronasmitte, så må du gå og teste deg. Ta vare på hverandre, og tusen takk for innsatsen så langt.